Etter at kirken har vært stengt i lang tid, kan vi nå endelig åpne for å være sammen og feire gudstjeneste. Det ser vi veldig fram til, men det er noen regler som vi må følge for å gjøre dette på en ansvarlig måte. Og vi tenkte at vi skulle ta en liten tur med dere inn i kirkerommet for å si hva som gjelder nå. Det første er jo at det er plass til 50 personer på disse gudstjenestene. Det er maksantall for samlinger av denne typen. Og det må vi håndheve på en måte som gjør at nummer 51 dessverre ikke kommer inn, men må komme tilbake neste søndag. Men nå går vi inn i kirken. Hvis vi ikke kjenner oss helt bra, eller er småsyke, så kommer vi selvfølgelig ikke til kirken denne dagen. Og vi har vasket hendene før vi kommer, men likevel, når vi kommer, så bruker vi antibac for å rense hendene våre. Men bli med videre inn i kirken, da. Det er jo slik at vi hele tiden må ivareta 1 meters avstand, også når vi sitter. Og for å oppnå det, så har vi avstengt annenhver benk, slik at vi også bare sitter på annenhver benk. Og så ser vi også at programmen er lagt ut for å vise hvor det er meningen at vi skal sitte. Og i disse benkene så er det plass til 3 per benk. De som er i samme husstand kan sitte tettere enn dette. Myndighetene har pålagt oss å registrere hvem som kommer til gudstjeneste. Og det gjør vi ved å skrive ned navn og telefonnummer. Og det gjør vi på programmene. Her ligger det en penn, og her ligger det et program der vi ser at det står «Her kan du sitte». Skriv navn og telefonnummer nedenfor. Og denne leverer du i utgangen. Før det går. Ved denne gudstjenesten så har vi valgt å feire nattvær. Og vi tenker at det skal vi gjøre på en forsvarlig måte. Hvordan vi gjør det helt konkret, det skal vi få beskjed om når vi kommer på søndag. Men det er viktig at vi, når vi går tilbake på plass, at vi går ut gjennom kirkestuen og kommer inn bakfra for å unngå å kollidere med de som kommer opp for å få nattvær. Jeg tenker at det var det aller viktigste. Jeg håper at de som kommer til kirken på søndag får en god, fin fellesskapsopplevelse. Vi ses kanskje. Ha det godt.